Sporten presenteres av Lærvik Ur. Det var deiligt både å være FKH-spiller og FKH-supporter i går kveld. FK Haugesunds knepne 2-1-seier over Tromsø var nemlig uhyre viktige med tanke på videre eksistens i Eliteserien. Ja, han var det. Litt ufortjent etter de siste 10 minutterne der. Der har Tromsø 3 svære sjanser, så vi henger i tøvene der. Heldigvis har vi marginer med oss, og det er stor forskjell på 1-3 poeng i dag. Hvordan var det å stå på sidelinjen der? De var gigantiske, de 2 siste sjansene de hadde. Ja, du blir svett og engstelig, og det er jo ikke behagelig. Du lurer jo faen på hva for du velger på med dette. Men du synes jo det er helt ok da, når du rir deg av og kommer inn i garderoben og får tatt del med gjengen. Og da er det verdt mye. Dere gjør en del endringer før kampen i dag. Magnus Christensen startet for første gang og så videre. Følte du at alt var like vellykket av de grepene dere gjorde? Nei, det var det ikke. Det blir litt opphengt i gode spillere, gode ballspillere, og så savner du det mest vesentlige med gjennombrudskraft og det å være dødelige på siste tredjedel, i og med at du har et kort ute i Badou. Når du sier at dere savner den bakromstrusselen i dag, Badou, han er sykemeldt et par dager til. Regner du med at han er i troppen neste kamp nå og klar for å starte igjen eventuelt? Ja, jeg håper jo det, at han kommer seg i trening og at han er såpass fit at han kan være med og konkurrere om en plass. Beskriv stemningen i garderoben her nå, Kevin. Jeg er sliten og glede. Det er en slags lettelse for å holde på å rote deg vekk på slutten, men til slutt utrolig deilig. Hvordan opplevde du de 2 svære sjansene til Tromsø helt i sluttminuttene der? Nei, de skal jo ha mål, så vi er jo bare heldige at de ikke setter det, for de kan gjøre både 1 og 2. Så men vi vinner. Du, jeg hadde besøk av det der Nordavinden ut forbi stadion her før vi startet. Den evrige gjengen fra Nord, de gir voldsomt god lyd fra seg. Hvor god støtte det er å få støtte både fra Måkeberg-tribunen og bak Nordavmålet? Nei, det er deilig. Det lyder i 90 minutter, og det gjør en sinnssyk gjeng med de som står bak målet med Måkeberg. Så det er utrolig deilig at man kan ha 2 klaner, sier jeg på oss. Gratulerer, Tore. Dette var en herlig seier. Takk. Følte du selv at det løsnet for første gang på en stund for deg? Ja, jeg følte det var mye bedre i dag enn det har vært, og det kommer litt med at jeg har fått litt mer 90 minutter i beina og litt mer selvtillit, kan du si. Er dette de deiligste seierne, de som liksom sitter litt langt inne og skårer 12 minutter før slutt, og de har store sjanser i slutten og så videre? Ja, selvfølgelig. Også når vi får slippe inn en kjipa målet tidligere, og så klarer vi å snu det, det er jo herlig. Deilig. Forresten en annen ting. Jostein Grinne sier at han håper at Badou er tilbake nå når han er ferdig sykemeldt ute i uka, og håper han er klar til neste kamp. I gruppa, er det helt ok det? Dere diskuterer ikke det? Det er naturlig at en mann glir inn igjen, selv om det har vært kontroverser rundt han? Det er jo en litt kjedelig situasjon, det er det jo. Men vi skal jo ta imot Måpne Amara da, når han kommer tilbake igjen. Men det er ikke tvil om at dere savner tempoet hans på topp der? Ja, uten tvil. Han har jo vært veldig bra for oss i år, så du merker jo det savnet. Der har vi Gutte Høstrup. Ja, du husker han, gamle mannen der fra før, ja? Ikke så gammel, er han der. Det var ikke det kjekkeste gjensynet med Haugesund stadion da. Følte du at dere hadde fortjent i alle fall 1 poeng i dag, eller? Ja, det er i fotball. Det er ikke så mange. Fotballen bryr seg ikke om han fortjener det eller ikke, men det. Vi var ikke på stasjonen da kampen startet de første 5 minutter, men vi var veldig gode de siste 10. Og da må vi sette en av dem, og da kunne vi få poeng. Så det er surt etter de siste 10 der. Vi må snakke med matchvinner her, Mats Berg Sande. 12 minutter igjen. Forklar hvordan du leser den situasjonen her. Nei, jeg får bare lemse, og så er han litt bak meg, så tenker jeg, okay, vi bare går for det. Og så ser jeg Bill komme på løp rundt, så da var det bare å slippe han til han, og så steng en liten lomme foran meg, så da bare løp inn, og så får jeg ballerbil, og så får jeg et bra touch, og da var det bare til å gå for det. Ja, det var bare til. Du får det til å høres lett ut, men han var ikke ferdig skåret, den der. Nei, jeg var ikke ferdig skåret, men
vet ikke. Det har lugget litt de siste kampene, så det var deilig å få en forløsningsskåring nå, så det var godt. Hva synes du om headingen til Sødor på 1-1 der? Nei, den var fin. Den har vært elendig på hodet hele uken, så det var godt at den fikk satt den i mål. Har det vært så galt? Takk, Mats. Har det vært så galt? Altså? Headingen har ikke suttet hele uken, sier han, men nå kommer han i kamp. Flere måneder, så det har vært beinart å være på trening. Det... Men det virker som du kontrollerte han godt inn i hjørnet av headingen. Ja, det var greit, men det er jo sånn som kan skje opp til det. Det vet du jo ferdig alt om. Han har ikke så god på hodet han enda. Men hvor herlig er dette her? Når de har så svære sjanser i slutten, Tromsø, så rir dere av. Nei, det er klart det er herlig, og det er utrolig viktig i den situasjonen vi er i, men det er forferdelig å sitte der, og det var jævlig interessant, men det var godt til slutt selvfølgelig. Når Badou nå kommer tilbake, sannsynligvis til neste helg, er det helt greit hvis han blir kjørt rett inn i laget igjen, eller bør han nå sitte på benken og roe han en stund? Nei, det er jo spørsmål rundt i magen han har hatt det, vi får se da. Ja, men det er ikke noe, dere ber ikke noen nag mot den dere spillere, dette dere legger dere ikke opp i sykemeldinger og den slags? Nei, jeg har ikke snakket med han, men vi får jo bare håpe at det stemmer det som han har sagt, så er det jo viktig å se når han kommer tilbake, da, hva han sier selv, sant? Det er et menneske det snakker om, og man må ta vare på han, så får vi se når han dukker opp. Ja, og du klarer å sette deg inn i hans situasjon, at han selvsagt har større ambisjoner på sikt enn å spille for FK Haugesund? Ja, jeg skjønner jo det. Det er klart at ambisjoner flytter seg jo bedre du blir, så det er klart at han har sikkert ambisjoner, men samtidig så har vi gjort alt vi kan for å hjelpe han til å være der som han er, og vi har lagt ting til rette for han, så han må tenke på det. Sondre, bare to ord med deg, Sondre. Jeg skal ikke si at det er kjekt å se deg på krykker, men da vet du i hvert fall hva du har å forholde deg til, og hvor lenge det er igjen før du kan trene, og så videre. Ja, nå er jeg på riktig side av operasjonen, så da er det bare å telle dager, uker og måneder, så skal jeg komme tilbake. Var du med på allsang eller noe på seg i garderoben etterpå? Ja, prøver mest mye som mulig, men jeg må være litt forsiktig, for plutselig så går det på trynet der, og da går det lengre tid, men nei, det var gøy da. Hvordan er du på tribunen når du ikke kan gjøre noe med det? Og liksom? Det er ikke noe gøy. Jeg gleder meg ikke til kampen lenger. Det er vondt å sitte der oppe, i hvert fall når det er så jevnt. På slutten der, så er det, ja, du har lyst til å være alle andre steder, men når du rir den i land som vi gjør i dag, så er alt verdt det. Så ja, det er ærlig. FK Haugesund har jo skiftet spillestil og formasjon 18 ganger i løpet av sesongen. Hvor hadde du passet inn i dette laget akkurat nå hvis du hadde vært skadefri? Nei, kunne gjort en jobb oppe der kanskje, sikkert en jobb sentralt, det er vanskelig å si, men en av de to oppe vel, har vært mest aktuelt. Julius Eskilsen, hvor tid skal han få det første målet sitt? Nei, dere tror kanskje ikke på det, men det er ingen som skårer med på treningen hans, og han kommer til sjanser, så jeg er sikker på at han kommer til å få det målet, og uansett den jobben han gjør, den er voksen, så han har hatt en glede å få inn. Ja, Julius, det er helt tydelig, Julius, at du har vært i form i det siste, men jeg håpte så inderlig at du skulle score når du kom alene med keeper der, men er det på grunn av at du ikke er så ofte i de situasjonene, at det går galt? Altså, jeg er jo i de situasjoner på treningen hver uke, så nej, jeg tror, at det er ikke fodboldnævnerne, fordi jeg har et bra spark, og jeg ved, at jeg sparker fint med begge ben. Så tror jeg, at jeg har en tendens til at bruge for mye energi i mange andre ting i spillet, og når jeg så får chancerne, så er jeg kanskje lidt sliten eller ja. Men det er jo næsten utroligt, at du ikke har scoret så langt. Et par headinger, så triller på streken og så videre. Ja, det må være en eller anden form for rekord, tror jeg, for en offensiv spiller. Men dere vinner, så det er ingen som bryr seg om det nå. Jeg tror det ble satt en slags rekord i dag med 5 dansker fra start. Mm. Aldri har en nasjonalitet stilt med så mange spillere på FK Haugesund. Gikk spillermøte på dansk i dag, eller hvordan gjorde dere det? Nei, det foregår selvfølgelig på norsk. Men ja, det er dejligt, at vi er så mange danskere, synes jeg jo. Det er veldig hyggeligt. Og vi er en svær gruppe af unge mennesker, som både danskere og fra Norge, som der egentlig bruger meget tid her i klubben og spiller kort og hygger os. Så det er ikke en dansk klik i klubben, liksom? Det vil jeg ikke sige dig. Der er lidt kørsel frem og tilbage, hvor det er danskerbilen altid. Men ellers så er det jo Rese, han har jo barn, og MC og Bertel har kærester. Så det er egentlig bare Peter og jeg, der er hernede, og så en masse af de andre singler. Vi skal kikke kjapt på de andre lokale kamperne i helga. Vard fikk et sterkt uavgjort resultat mot Egersund. Agano Diallo skårer for Vard i det oppgjøret.
Kolla Fosen, han var ikke fornøyd etterpå i og med at Egersund utlignet 3 minutter før slutt ved Adrian Bergersen. 1-1 altså, Vard ligger 6 poeng over streken der Stål ligger akkurat nå. Stål har 1 kamp mindre, men med den bredden Vard har i stallen, Sixten Dalen Jensen i nettopp og sånt, så god polakk kom nettopp inn. Det bør gå helt fint. Ja, dette går helt fint. Vard har en god og bred stall. Det er snart 2 elvere, så dette kommer til å gå kjempebra for Vard sin del. For det er viktig for fotballen på Haugaland at Vard er der oppe, så det må vi krysse fingrene for at det går bra. For dere i Jerv 1919 så gikk det ikke kjempebra i helga. Dere tapte 3-2 borte for Sandnes Ulf. Lå under 3-0 til pause. Hva sa du i pausen da? Det ble nok en liten hårfønner. Det ble det nok. Vi gjør en fryktelig første omgang, så gjør vi en litt bedre andre omgang. Så kom vi hederlig fra det, men vi er ikke interessert i hele resultatet. Vi er interessert i 3 poenger, og det fikk vi dessverre ikke denne helga her. Sigvard Våga og, hva skal jeg si, re-debutant Maid Memic skårer for Jerv 1919. Jerv ligger 6 poeng over nedrykksstreken. Viking 2, Stord 1-2. Sterkt resultat av Stord. Torbjørn Agdestein og Andreas Eide skårer for Stord. Stord klatrer dermed over nedrykksstreken, 1 poeng over den. Og Stord hører jo hjemme i 3. divisjon. De skal ikke ligge vakka ned i 4. Nei, det vil jo være katastrofe for Sunnhordlandsfotballen hvis de roter seg ned der. Og nå har de jo et veldig spennende mannskap fremover i banen med Jonas Ungeland, Agdestein, Ekeland, Grobrødrene, og så har du vel enda en spiss til, ikke det? Kimmeland, kjenner du det? Ja, han er vel skadet. Ja. Men problemet der er jo sikkert å finne den rette balansen i laget og få alle ser inn på en gang og kontra det og forsvare seg, for de har jo sluppet inn, vet ikke, 3-4 mål i snitt nesten, så da blir det vanskelig å vinne fotballkamper, men det kan hende at de stabiliserer seg nå. Det andre Sunnhordlandslaget, Bremnes, gjør det hakket bedre. Ok resultat, Hima mot Bjerg, 1-1. Det var et selvmål som gjorde at Bremnes fikk ballen i mål. Joakim Våge Nilsen spilte fra start, ble byttet ut 20 minutter før slutt. Bremnes ligger 2 poeng over streken. Og så er det en enormt viktig kamp i morgen da, ferdig, mellom FKH 2 og Åkra, som ligger på henholdsvis siste og nest siste plass på tabellen. Ja, det er en ekstremt viktig kamp, som sagt, for begge lag. Og jeg tror Åkra skal få det tøft mot et mest sannsynlig forsterket FKH 2-lag. Så skal FKH holde seg, så er det en av de kampene de må vinne. Hva tror du skjer? Kim rykker ned til slutt. Altså Åkra får en tøff kamp mot et FKH-lag, så har mange spillere å velge inn etter hvert. Ja, Åkra har jo stått bra oppe det siste, men jeg tror nok de kommer til å ryke til slutt der. Så jeg er usikker på de andre plassene der. Sola, kanskje, som har sletet hele sesongen, vil nok være der. Og så er det ganske vidåpent om den siste, tror jeg. Så kort om damene i andre divisjon. FKH damer, de fortsetter å vinne med 5-målsmargin. Denne gangen var det Arna Bjørnar 2 som måtte gi tapt. 5-0 til FKH altså, så ligger på 4. plass på tabellen. De har 4 poeng ned til Loddefjord på 6. plass. Og de må altså holde seg foran deg for å holde seg i divisjonen. Avaldsnes 2, de tapte for et av topplag og Fyllingsdalen. 0-3 himmer på Skjeie. Avaldsnes ligger på 3. plass. 7 poeng har de ned til Loddefjord på 6. plass. Så her kan begge klare det.